Her er komplett TV-orakel Mats. Hallo. Fortell oss om Samsungen. Denne TV-en her fortjener å være stuens midtpunkt. Mats vet best. En sylskarp 75-tommer til kun 19,995. Ja, og Kim André, han har strenge krav til god lyd. Disse to brukervennlige Sonos-høytalerne til kun 3,399 er visst mer enn godkjent. Mens Ole Henrik tester alle mobiler vi selger. Hallo, mamma. Blant annet iPhone 6S fra 3,23 i måneden. Er det Sverige? Finn flere gode tilbud på komplett.no.